velkommen til Skis TV! Her er det oss, Mal, som alltid. Kom i venstre, Nils med Skis. Skjer, folkens. Battle som vi har gledet oss til. På min venstre hånd. Godt etablert etter hvert, og med svært beastly tendenser det siste halvåret. Stor applaus for Dobbel! Yeah! Kjøp klær her inne på roughsnap.no hvis du vil se som en idiot! På min høyre, kjempen fra Arendal, Big Daddy Karsten! Det er Robert! Fotofinner, Arendal. Hvorra! Big Daddy vann Cointossen, sendte første runde til Dobbel. Yes! Er dere klare, eller? Yeah! Yes! Jeg sa til Nils, gi meg den feiteste, støggeste fyren du finner. Nils sa han hadde en matchup som var en sikker killer. Så jeg sitter hjemme og skriver linjer. Se på materialet mitt og se jeg er en skikkelig vinner. Gjorde research. Måtte se noen videoer av en feit, støgg battler. En greit, døll rapper. Fant noen forumpiss som jeg var nødt til å lese. Preppa som faen kom ned på blå, og battla Rese. Jeg mener, fuck det vortesvinet. Det er bare fluer som sover på. Selv om han er feit, er det enkelt å overgå når jeg fly som Oberstdorf deliveryen ovenpå. Så om han har bars harde som metal, er fuck it, jeg har stålkontroll. Jeg snakker om Rese enda, jeg. For hvorfor skal jeg gidde å bruke tid på deg? Det er bare en fyr jeg ikke liker noe særlig. En type fyr som åpner kjeften og alle i crowden bare... Det piper noe jævlig. For han bøffa flowen til Postal. Ville gjøre en røyere. Men det er ikke fett, bare får du rappere en oktav høyere. Du er ræva, jeg tenker, la gå. Han har tapt battles mot samtlige av mine landsmenn. Bortsett fra han der fitta fra... Nei, han også? Han har tapt så mange battles, klart det er kjipt for karen. Drit å dra. Det har gått så langt at Nils vurderer å ringe til Gringo Star og Gringo Tarn og bare Big Daddy Karsten. Yeah! Han er ikke på dette nivået. Hey. Hey. Ekte gubbelinjer. Det er noe du må leve med. For dine referanser, jentesanser og top-tier-sjanser vil aldri veie opp for at jeg dreper det. Men du vil ha feitere crib og feitere klær, på jakt etter feitere pick og feitere sad. Du lytter etter feitere rim, for du blir ikke feitere kjær. Masse på Nils etter feitere pips, og navnet de blir feitere her. Dobbel imponerer ingen ekte gubbel lenger. Du battler først Resa, så meg, din chubby chaser. På at du lett tar mer enn Erna hjem fra byen. Som fighterchicks trenger også løv. Flau over hva du egentlig synes. Men man trenger ikke å være flau over hvem man er og hva man liker. Så lenge man ikke legger skjul på hvem man er og hva man liker. Og kom igjen av Dobbel med de skinny jeansa der, må du være kjønnsoperert. Hvis ikke skjønner jeg ikke hvor du gjemmer unna nøttene helt. Teiper du utstyr opp på magen? Pungen gjemt i fua? Det er mer enn Tura, du har transa fra Ace Ventura! Som de ville sagt der jeg kommer fra, så stramt om juvelene, det er ikke skjønt. Gubben de skinny jeansa der er skrudd strammere på en robotdrakt i Elysium! Fuck deg og en androgyn utstråling! Jeg sa fuck deg, du er androgyn, svulst, stråling! Jeg battler først Rese, og så battler jeg deg. Ikke si noe, please. Jeg og Nils har en deal om at jeg battler rapper og tar betalt med tanke på silopris. Og nå blir det blakk. Men jo. Når jeg ser battles, pleier jeg som regel å skippe vers her inne. Drittbars er liksom ikke så viktig. Men så jeg battlen imot Rubiks, og da
Det er jævla mye skipping. Så tenkte jeg, faen, jeg skal jo battle fyren. Kanskje det var noe jeg overså. Sporte tilbake og så bamsefar bare, jeg har vært nykter i 2 måneder nå. Du har vært nykter i 2 måneder? Jeg faen meg sprøtt. Det er 2 måneder NAV ikke har betalt til trøgd. Hør da, den lille perioden du ikke er fjern og skakk, det heter ikke å være nykter det, Karsten. Det heter å være blakk. Neida, han er nykter. Han og Ben Daller. Og de er så nyktere, og tro meg, jeg mener det. Dere er så nyktere, burde faen meg vært komfleiledere. Jeg ser for meg det. Karsten, hvordan går egentlig dere kumbayama, lord? Jeg er så dårlig på han. Kumbayama, lord? Jeg har vært nykter i 2 måneder nå. Altså, jeg skjønner faen ikke hvordan du kan si det. Jeg har vært... Nei! Du har vært narkis hele livet! Å, shit, jeg kjenner til stilen. Vil du holde barn unna rus? Slutt å ta med deg 13 og lavle jenter i bilen, din idiot! Takk! Jeg traff mora til Sindre for første gang på fullmånefest. Jeg rullet på gress, hun knullet for hest. Men mor, de har noe en nyter. Fu holder hun seg hvitere enn giften hun skyter. Hun er ikke noe festbrems. Billig drift, special price, 2 for 1. Jeg sverger din mors første ord til meg var I have the whitest ash hair in all of Copenhagen. Så når jeg var hos... Når jeg spiste frokost, var hos legen og fikk nye revdeler. Alt jeg drakk var San Miguel og mushroom shakes. Alt hun drakk var sædceller. Hun viste meg bilder av du. Så jeg pimpslappet bitcha. Så at viser du meg bilder av kidden din igjen, er dette noe det kan bli fin statistikk av. Hun begynte å bli kjedelig, så det var rett før hun ble ditcha. Men før det fant jeg ut at for noen ekstra batt fikk hun presse opp en fullmoden ananas i fitta. En hersketeknikker med mine hersketeknikker. Til hun lekker prinsipper og sleiker bæsjret av pikker. Hun gagger og sikler på både ræv og testikler. Kysser du hodden da i dag, smaker det karstende koli og norske rævparasitter. Jeg var sexturist. Det var også faren din. Bare... Bare at jeg var der for å knulle horer i 30-årene. Han var der for å finne barn din. Du har sikkert fortrengt det her, Sindre, men faren din har aldri kjærlighet for voksne. Mor, de var bare en klausul i avtalen for å få kjæresten hjem til Norge. Tyn. Vet dere hva som rimer på Karsten Markussen? Han er faen meg andpusten. Men som rapper er den pokkeren meg kul. Sår han mot bru. Du trodde du rappet dobbelt time, du. Dobbelt time, du. Dobbelt time, bru. Fuck det der! Nå er det dobbelt time, dude! Og jeg så hvordan du reagerte under den batteren der. Jeg tenkte, shit, er det fleipel? Bru nevnte mormora di, så ble du så sinnet og var helt ned på jeipen. Jeg mener, er det virkelig verdt det? Å kjøre helt opp fra Arendal kun for å battle? Når du ikke tåler å høre shit, kunne du dritig opp vært med. Å stå og be bru passe seg. Shit, det der er tåpelig. Holdninga er dårlig. Du går inn i ringen og vet hva du går til. Eller er det shit du har glemt? Og du kan bare si ifra hvis du ikke vil at mormor skal bli nevnt. Ingen bryr seg uansett. Du burde battle av Jester. Det hadde vært så fett. Begge to hadde stått der og bare... Hold kjeft. Ser dere opp? Ser dere opp? Men bru, å snakke dritt om de avdøde er ikke riktig. Jeg er oppriktig. Dødsfall i familien er viktig. Fisting av bestemor er fiktivt. Jeg hitter skikkelig. For jeg vet at Karsten lever et drittliv. Og mormor er hun. Hun kvella så fort hun så hva barnebarnet hennes var blitt til. Ei. Jeg
en barbar bar for bar. Barbereren barberer barsa dine bare. Jeg har nese for bars. Barbara Streisand, det er ikke bar og bare. Jeg har vært bare til bar i barisen på barisen. Du er bare barnet. La meg si det så kidden forstår. Jeg er Albert Åberg. Jeg må bare. Kun skis referanser i barsa dine, mens mine barer er gullbarer. Fullstendig bars. Alkis er full barer. De vil huske denne dagen som dagen hver en bar rista. For jeg åpner øynene, en åpenbaring, ekte bar rista. Spytter kun glo heite bars. Bars rista. Dette er dagen dobbelt blir voksen. Men det er min bar mitzva. Stusser på det som en frisør. Fy faen for et ordspill. La meg vise deg hvordan man spiller kort da. En gubbe som er ordblind. Jeg er på et annet nivå med ordspill. Dette her blir gull lett. Nei, jeg sa selv om han er halvt asiat, ser vi alle at du ikke tar gul lett. De sier at om Karsten vinner i rus, er rullett. Nei, russisk rullett. Uforutsigbart. Hva jævla gang han spytter, kan det komme en kule ut lett. En veteran hele dagen, crowden vil ha mer mann. Jeg sa se på han, lady Karn. Crowden vil ha mer mann. Jeg er langt ifra noen nykommer og har vært varm mye lenger enn et minutt. Men hvis disse ferskingene vil battle, så får jeg det. Til slutt. Big Daddy Karsten mot Dublin. Holy moly. Hva skjer med en vinner da? Veldig, veldig fed battle. Du får sjanser til å få oppmerksomhet igjen senere, du digger vinner. Shoutout til avantre.no. Shoutout til Fat Cap Magazine, nytt nummer ute nå. Fuck med oss på facebook.com/geestv. At Rizimo på Twitter. At Nilsen Skills, ett ord, en eller skills. Vinneren i en meget bra battle med alle fire stemmene heter... Dommer! Yes, det her er jo grunnen til at vi drar på Battle Events. Det her var sykt fett. Jævlig bra levert av begge. Beste jeg har sett av Dobbel, helt klart. Kanskje det beste jeg har sett av Karsten også. I hvert fall veldig, veldig, veldig bra. Jeg ga han til Dobbel fordi han skriver liksom... Han overrasker mer, da. Han skriver, og så bryter han med teksten sin, og han liksom... som publikummer så blir du overrasket veldig ofte, og det kommer en sånn sneaky punchline seg innpå det. Mens Karsten er mer rett frem, sier det han sier på en måte. Og jeg synes spesielt siste verset til Karsten var jævlig bra. Men jeg synes fortsatt at Dobbel tok alle tre rundene, uten at det var noen lett match i det hele tatt. Karsten gjorde det veldig bra, men jeg ga til Dobbel. Sinnssykt gøy battle mellom to veldig forskjellige folk. Jeg synes både Karsten og Dobbel var bra i dag, men det som var litt kjent på Karsten var at han hadde på en måte lagt opp en veldig stor del av det universet om skinny jeansene til Dobbel, når han hadde på seg sinnssykt uskinny jeans. Så det var ikke så gøy. Siste verset til Karsten var også kjempebra, men jevnt over så er bare Dobbel så utrolig mye mer morsom. Og jeg synes det er så rart, det jeg synes er rart da, er at ingen liksom... Eller Karsten da, tar han på at han er så jævla jøglete. For det er han jo. Og det hadde vært mye morsommere og mer on point enn når liksom... Faren din er seksturist og... Jeg synes ikke det er noe morsomt i det hele tatt. Og jeg synes Dobbel gjorde en av sine absolutt beste i dag, så det var til Dobbel. Yes, sett Karsten mot Dobbel. Synes Dobbel tok den så vidt. Det var en jævlig fet battle. Jeg digget første og egentlig tredje runden til Karsten, men jeg synes bare Dobbel var jevnt over litt bedre hver runde, så jeg måtte gi den da, altså. Begge to var dritfette. Yes, Big Daddy Karsten mot Dobbel. Det var lett dagens kuleste battle hittil. Veldig imponert over begge to. Jeg endte opp med å gi den til Dobbel. Jeg følte at han var... Veldig effektiv over de tre rundene sine. Veldig god med både vitser og bars. Dobbel har blitt det man skal passe seg for. Jeg synes det var Big Daddy Karstens beste battle på veldig lenge.
flere høydepunkter fra han også, men jeg følte at det gikk litt lenger mellom hver gang det kom et høydepunkt fra Big Daddy Karsten, så jeg føler at Dobbelt tar den her på effektivitet, rett og slett. Dog ikke i tvil om at han vant bedre, så Dobbelt. Den lille perioden du ikke er fjern og skakk! Det heter ikke å være nykter det, Karsten! Det heter å være blakk! Neida, han er nykter! Han og Ben Daller! Og de er så nyktere, og tro meg, jeg mener det! Dere er så nyktere, burde faen meg vært konfleiledere! Jeg ser for meg det. Karsten! Hvordan går egentlig dere kumbayama, lord? Jeg er så dårlig på han! Kumbayama, lord! Jeg har vært nykter i 2 måneder nå!